Vi hadde det så fint. I begynnelsen. Vi passet på hverandre. De prøvene som tok siste år her, de viser at du har en galopperende utvikling av lymfekreft. Jeg kan bli veldig syk i morgen, eller neste uke. Det helt uforutsigbart. Hva med barna? Jeg har jo to barn. Jeg må kunne få litt mer tid, liksom. Hadde du noen nære venner og familie som du tatt? Nei. Vær så snill, vi må ordne opp noe, sant? Vi må snill gjøre dette med deg. Faen. Nina. Nei. Du skulle være på syk. Nei. Jo, du skulle være. Hun har skader i ansiktet og blåmerker og hevelser fra mannen sin. Jeg tror absolutt på hennes forklaring. Er det personlig erfaring, som du har gjort? Ja. Det viktige for meg er jo hva som skal skje med jentene. Og hvis han ikke blir funnet skyldig, om de må være med ham. Jeg bare sier at jeg tror faktisk at jeg har gjort så godt jeg kunne for å ta vare på dem. Men jeg har ikke fått det. Men at jeg skal bli stemplet som en jævel og en psykopat av den grunnen. Det synes jeg er veldig drøyt. Og da tar han det rundt meg, som om han skal kysse meg eller gi meg en klem, men sånn, så skaller han pannen mot nesebeinet mitt, så det brekker. Oppsøkte du legen? Nei. Og du gjorde ingenting? Nei. Hvorfor ikke det? Jeg ville ikke at noen skulle vite det.